fortsatt spøker vennene mine hvor blek Kalibar så ut den kvelden. Jeg tror at mange følte en intens glede over å se hvordan en ung og uerfaren, men pågående og selvsikker student med innvandrerbakgrunn gjøv løs på den etablerte politikerhagen. Jeg var bare 23 år og uredd i duell med selveste Carl I. Hagen. Jeg synes det en fornøyelse å lese en del der hvor du tar oppgjør med en del standpunkter du tidligere har forfektet til debatten med meg. Du har beveget deg i min retning, helt åpenbart. Det sier jeg fordi du så åpenbart tar et oppgjør med din foreldregenerasjon. Du er åpen, sier at det en masse i den kulturen som kom fra Pakistan, som nå er vanskelig for pakistansk-norske som vokser opp i Norge, født av pakistanske foreldre. Det jeg også glad for i din bok, det at du tar et oppgjør med, la oss si, kvinnesynet. Forholdet mann og kvinne i islam, mannen går foran, kvinnen går bak, hun skal gjøre alt husarbeid hjemme. Jeg skjønner at du i likhet med meg har begynt også å vaske opp og gjøre en del ting hjemme. Så der, på en rekke områder tar du et gedigent oppgjør med den kultur og skikk og bruk som var i Pakistan. Og jeg skulle ønske du kunne fortelle alle som kommer hit at det må de også gjøre hvis de skal velge å bo i Norge. Så må de tilpasse seg det norske samfunn og ikke ta med seg alt det som vi har lagt på båten i Norge for et par hundre år siden. Jeg synes det er et stort problem for de som er berørt når det kommer barn født i Norge til skolen i seksårsalderen uten å kunne norsk. Det er et enormt problem. Jeg mener at en av årsakene er at vi i stedet for å fremheve foreldreansvaret, foreldrenes ansvar for mange ting, så har man behandlet veldig mange med en minoritetsbakgrunn som klienter. Man har syntes nesten synd på dem, og det flere folk på venstresiden, som har vært så overstrømmende, positive og hjelpende, i stedet for å si mer rett ut, innvandrere som har kommet til Norge, de er voksne mennesker, de kan man stille de samme krav til som alle andre, og de skal ikke ha noen særbehandling, tvert om, de skal behandles som alle andre, og ikke ha gunstigere ordninger som det har vært på en god del områder. Misforstått snillisme, vil jeg for å si det med et summord, kalle dette. Her burde storsamfunnet ha stilt helt andre krav, og sagt for eksempel, som vi har sagt, føder du barn i Norge som skal bo i Norge for hele sitt fremtidige liv, ja, da må du sørge for at de kan norsk før de begynner på skolen, og det foreldrenes ansvar. Til tross for navnet Fremskrittspartiet, så det nok så reaksjonære når det kommer til innvandringsfeltet. Jeg vil jo si tilnærmet kommunistiske, i det dere generaliserer over en bred kam. Når du enig i at denne boken her er noe du kan føye deg etter, så synes jeg du kan nesten bare slutte å blande deg inn i integreringsdebatten og overlate den arenaen til oss som nå har kastet seg inn i denne debatten. Når det gjelder dette med norsk, så må jo du også forstå foreldre som ikke kan norsk, som ikke har norskkunnskaper, som er innvandret fra et annet land, vil du ikke ha evnen til å klare å lære barna sine norsk. Ja, vi har heller ikke råd til å gjøre det. Hvordan skal vi forplikte oss som samfunn, og det er samfunnet som må ta dette ansvaret? Og jeg kom med forslag i boka om å innføre obligatorisk barnehage, halvdags barnehage for 4-åringer, og fulldags barnehage for 5-åringer, slik at vi kan sørge for at de barna som kommer første skoledag, at de kan norsk. Og ikke bare det, det vil også være et godt integreringstiltak, fordi man møter det fremmedkulturelle, eller det tokulturelle, og selvfølgelig det norske, langt tidligere i livet. Hvis det kommer masse pakistanske barn i en barnehage som ingen kan norsk, hvordan lærer de da norsk? Eller er det slik at man forventer at de som har barn som kan norsk skal sende sine barn til en spesiell barnehage slik at de skal stå for opplæringen? Det er et ganske stort problem hvis dette er unaturlig, og det vil det være hvis du skal begynne å tenke de planer. Det er mange norske som ikke vil at sine barn skal brukes i den øyemed. Når det gjelder det med integrering, så har jo dere bygget opp dette regimet av FRP, dette skremselspropagandaen som dere har holdt på i alle år, ved å prekke ned, ja, for å se på deg selv, Kalibar. Du er jo blitt fortalt som den aller beste debattanten i Norge, den dyktigste på hersketeknikker, et cetera, på retorikk. Og bruker du tida på å prekke ned på hvem? På narkomane, på innvandrere, som er helt maktesløse, som ikke klarer å ta til motmelde. Det har vært din arena. Sannheten er, og undersøkelser viser, Liblab har gjort en undersøkelse til TV2, 93% av innvandrerne ønsker å integrere seg i det norske samfunnet. De ønsker å gjøre det, de ønsker å være del av dette samfunnet, og påvirke det. Mens dere bygger opp under denne polariseringen, dere skaper denne avstanden, slik at de ikke kan komme nærme hverandre, for å kunne bygge et samfunn sammen. Vi ønsker forandring, Carl I. Hagen.
Vi ønsker ikke de samme myterelaterte debattene hvor man bygger under en polarisering. Vi ønsker å komme videre. Vi ønsker å bringe dette samfunnet skritt videre, og da må vi føre dialogen. Men da må dere også innrømme at dere har gjort noe feil. Jeg synes ikke det den tonen du tar nå i kveld som vitner om interesse og vilje for dialog. Altså, hvis du skal ha dialog basert på at du bare skal liksom skjelle ut meg og Fremskrittspartiet, jeg nå en avdanket politiker, så jeg skal ta ansvar for det jeg gjorde før. Det ikke meg som lenger styrer disse greiene, men det meg som ble invitert, fordi det var det Amit så selv som ønsket. Men jeg tror at man kan begynne å snakke litt med det sammen, og basert på at jeg har lest ganske mye din bok. Hvis du hadde gjentatt en del av de holdninger, så åpner du faktisk for at det en del ting og praktiske ting som kan begynne å snakke sammen. Og jeg vil gi Abid en utfordring. For det budskapet du har på en god del av din bok, det burde du reise rundt, særlig i Oslo, i de pakistanske miljøene, og predike over for dine egne, som virkelig vil ha behov for å få den samme forståelsen som du nå gir inntrykk av i din bok at du har fått, om en god del utfordringer og problemer i det norske samfunn. De mange unge muslimer, jeg kan si det slik, blir radikalisert. Vi sier ikke at vårt klima er der hvor danske klimaen er, og det er det jeg advarer mot. Med Fremskrittspartiet sin retorikk, så vil vi nærme oss det danske klimaet. Vi trenger ikke den type retorikk, Carl I. Hagen. Det går an å skape et godt samfunn ved å se på de tingene som like mellom oss, enn å forsøke å polarisere, og i alle fall gi for eksempel Israel rett i alt mulig, til tross for at det foreligger en rekke FN-resolusjoner. Du fanget i det partiet som har en stygg tradisjon, og det er mange renspikka rasister her. Jeg ønsker ikke å navngi de her, men hvis jeg blir utfordret, så vil jeg gjerne gjøre det også. Hvis du klarer å gjøre noe med disse simple rasister i partiet, om du kunne bare fortsatt denne utrenselsen som du startet med, kvittet deg med denne Vidar Kleppe og tatt med Sandberg og denne Jan Arild Ellingsen og Tappe Tybring-Gjedde og alt par av de andre også, så hadde det vært så jævla bra! Og den største utfordringen er henteekteskapene. Hvis man henter en ektefelle fra landsbygda i Pakistan, og det bekrefter jo også Abid Raja i sin bok, så er det veldig vanskelig med integrering. Du stadig kommer det nye med et helt annet syn på forholdet kvinne, mann, foreldres autoritet, alle disse problemene som han skriver om, det blir man aldri fint. Så det er det at folk kommer til Norge som henteekteskap, og det er derfor vi støtter av den regelen som du tar avstand fra i Danmark, om at hvis den felles tilknytning mellom et ektepar er størst til ett land, så er det der de skal bosette seg. Og da skal de bosette seg i Pakistan. Hvis det en av pakistansk opprinnelse som vil gifte seg med en fra Pakistan, da er det størst felles tilknytning til Pakistan, og da får familiegjenforeningen skje der. Da avslutter vi denne runden. Vi tar med Libe Ribe Moen, statssekretær i Arbeids- og Inkluderingsdepartementet. Vær så god.